Skikjøring er noe av det beste jeg vet om. Det gir meg glede, mestringsfølelse og naturopplevelser. Topptur har blitt mer og mer populært de siste årene. Men skikjøring i bratte fjell fører også med seg en risiko for snøskred. Noe som jeg har kjent på kroppen selv, venner og familie. Motivasjonen med dette prosjektet er å få stått så mye på ski som mulig, på en så forsvarlig måte som mulig. Skimiljøet er gøy og inkluderende, men det er nesten synd å si at de fleste kjenner som ferdes mye i skiterreng har hatt en såkalt close call. Man skulle tro at risikoen minker med økt erfaring. Men kanskje er det motsatt, at ved økt erfaring vil man pushe grenser og faktisk ta større risiko. Dette er selvsagt ingen allmenn regel, men interessant å tenke over. Til første del av dette prosjektet tok jeg turen til Storledalen. Det gjorde jeg sammen med kompis min Victor, og dette er meg. Jeg visste det hadde snødd mye, men også blåst mye fra vest. Så vi planla å sjekke ut en vestvendt renne ved Buslettkampen. Take the power lines, maybe? Yeah. We're heading up. This cool lot. Fuck you, dog. Men hvorfor planla vi akkurat denne renna, når det skredfare tre? Fra varslet visste vi om at det var meldt fuktsnø i sør, øst og nord. Det kan vi lese av her. Derfor valgte vi denne renna som er vestvendt. Men selv om skredvarslet meldte om fuktsnø i andre himmelretninger, måtte vi sjekke ut snøen. I think it's good. So far so good. Yeah, I think so. We just have to watch out for future slabs. Let's do it. Beautiful day in the mountains. Ja, nesten til toppen. Ja, ja. Er dette topplaget? Ja. Head to the top, definitely we ski 101. Ja. Yeah. Definitely. To not expose ourselves at the same time going down. Ja. What do you think? Ja, yeah, I think it's a great idea. Ja. Keen as a bean. Keen as a bean. På vei opp så vi noen tendenser til flak, men ingenting av bekymring. Så vi fortsetter til toppen og gjør oss klar for en artig nedkjøring. Ikke syng, får det til, gjør det her som jeg vil. I labyrinten din har jeg gått med vil. Du en million, ja du en mil. Beina mine går som om det sprint. Tenner på det som om du en flint. I møte det hver dag, men aldri for real. Du er som en diamant, du gjør meg helt
at den ikke synk. Vi får det til, gjør det her som vi vil. I labyrinten din har jeg gått med vill. Du en million, ja du en mil. Beina mine går som om det sprint. Tenner på det som om du en flint. I møte det hver dag, men aldri for real. Flyr og sa jeg var real, ja. Ida hittar mot på Tinda. Hittar super like en woo. Og det trafos som en kuff. Og det mange damer som vill ha litt power nu. Sick was that? Oh, you all right? Sorry. Oh, heck, man. Shit. Oh, that snow is so perfect. Yeah. Styrer skuta sånn at den ikke synk. Vi får det til, gjør det her som vi vil. Vi møter det hver dag, men aldri for real. Well, those are some mighty fine turns. I have to admit. Dude, that cooler was sick. Yeah. Fuck yeah, dude. Great job. Fuck yeah. Let's go drink some beer. Da meg og Victor tilbake i Ståledalen, så vi finner noe trygg snø å kjøre. Det kan være det er foksnø, at det er flak, og det har vært kaldt, så det blir spennende å se om det er noe kantkorn, eller om det er nedfryket nysnø. Får vi se. Plan A for denne dagen var å kjøre en renne med noen smale punkter, mens plan B var en mer åpen renne. Nå har vi gått opp her. Fortsetter videre opp der, men vi skal prøve oss inn bak her. Small slabs that released and... Så vi prøver oss litt videre i plan B. Se om det er trygt, eller om vi bør tenke på å snu. Hvem har du? Der. Se? Ja. It's the snow that slided over there. Yeah, it seems like the same. Etter vi observerte dette, var vi veldig oppmerksomme på faretegn lenger oppe. Men vi valgte likevel å gå videre og se om vi kunne finne noe god skikjøring. Da vi håpet at snøen hadde ligget mer i fred i renna. 38 grader bratt. That was very slabby. Really? Yeah. I'm not loving this slab up here. No. Altså på de siste 50 meterne så har jo dette gått fra å være ikke eksisterende til å være kjempehardt. Kjempetynt. Flak som begynner å dannes oppå der altså. Yeah, it's a hard slab. Yeah. I'm not feeling it anymore. Yeah, I agree with you. You agree? It's the right choice. Yeah. I have a gut feeling as well. Yeah. It's probably a good time to turn around. Turning around sucks sometimes. It does feel good when you know you've made a good choice. Like a choice you can stand by at the end of the day. Denne dagen var ikke forholdene til stede for plan A, og heller ikke plan B. Sånn er det ofte. Og man må heller snu en gang for mye enn en gang for lite. Men man kan fortsatt kose seg på ski. Let's hit the dance floor. Don't work too hard, my break a backbone. Return of the Mac, the king is back though. Corvette and cash, I never lack those. She saw the stone, you know how that go. Fatality, my diamonds that cold. Versace trunks, I hit my backstroke. Knock on the door, she at the back row. All I really take is a little taste. Island girl, blue eyes with a little bass. Here for the thrill, I don't need a chaser. Wanna vibe, better get away. Shimmy, shimmy, y'all got the semi-four weight. Don't step out the
line like this a probate. You hit the line and tried to locate. This for the top, got time for no day. War. Too many, I'm going. Too crazy and I got bad ones and they ready. A good time, so now it's in new it, we left it. Can't remember anything, but I know we got lit, lit. Mens vi var på tur, så blåste det masse. Dermed økte skredfaren mens vi var på turen. Det var derfor fint at vi snudde det vi gjorde. Poenget med denne videoen er ikke å oppmuntre til risikotakning, snarere tvert imot. Poenget er å vise at skikjøring fører med seg en åpenbar risiko for snøskred, som må tas på alvor. Snø er komplekst, og man vet aldri 100% sikkert om det er trygt eller ei når vi er i skredterreng. Men vi er heldige i Norge som har fokus på dette gjennom snøskredvarsling, og man kan ta kurs for å lære mer. Samtidig bak all denne alvorspraten, så står vi jo på ski for å ha det gøy i fjellet. Ja, yeah, man. Boom. Sick day. Yeah. Tough tone.